Velkommen til onsdag. Klokka er nå så mye som 10.51. Yes. Det er den. Vi står her nede, helt på med båten. Vi har mer eller mindre nettopp kommet. Vi har fått gjort et par småting, sånn som... Sikra en strips og... Sjekk. Skjølla ut av kaffekanna og sånne ting. Det vi skal gjøre nå aller snarere, for som vi ser, været har skiftet. Det var det vi var redde for i går, at en skugjær, skodjan ligger nede på en 300-400 meter. Temperaturmessig sett rundt om 9 grader. Det var derfor vi stresset veldig i går for å få bli ferdig med de tingene som vi visste, trent skøyteledning og alt mulig sånt, og ikke skulle regne på dem. Men det vi skal ta her i dag er trimflapsen. Yeah. Det er... elektrohydraulisk, det vil si at det er en elektromotor som står og spinner opp hydrauliktrykk for å justere de opp og ned. Den må jeg sjekke reservoaret på, kommer ikke hydraulikkolje og sånt se på den. Og så, sånn som alt annet elektrisk har bor på denne båten her, så har de selvsagt ikke koblet det korrekt. Så minusen på de herrene sto rett på batteri, plussen sto rett på batteri, og ikke noe sikring. Nei, hvem trenger sikring på flaps, eller på uansett elektrisk ombord i en båt? I hvert fall ikke de tidligere eierne. Men som en hovedregel når det er båt, uansett hva det er for noe som bruker strøm, satt sikring. Altså, uansett hva det er for noe, satt sikring. Det er det aller tryggeste. I hvert fall det vi skal ta gjøre nå er faktisk å trekke opp nye ledninger til det her greien, koble inn på det brytergreien som er, for det er to brytere, en for hver side, sånn at vi kan justere. La oss si at vi er tyngre lastet på den siden, så kan jeg kjøre ned flapsen her. Kjøre ned flapsen der, tror jeg. Og ja, så bekker jeg båten sånn. Det kan være akkurat sammen. Det var litt komplisert det der. Og så holder vi båten bein sånn. Vi kan jo også kjøre begge to samtidig, sånn at båten går bein sånn. Så det er det vi skal ta gjøre nå. Klokka er bidde 11.45, og som vi ser så ligger skuffen i rød-rød til her. Og vi har enda mer firkløver igjen, så vi absolutt skal få det opp fra den mugla vekk. Så, men, og, ja, og så har jeg koblet på noen greier her. Ja. For vi skulle egentlig ikke filme det her, men vi tenker vi inkluderer det likevel. Men jeg har fått koblet på her, fått koblet på en sånn sikringsdurt her, samme som denne vises kanskje litt bedre. Og ikke minst bytte ut den ledningen her, for den ledningen som gikk her var så å si sunn irra og litt til. Ikke bare det, men hun skulle være oransje. Hun var gul og grønn. Ja, som er jordledningsfarge. Så, ja da, ja da. Ja. Men vi fant jo frem etter hvert. Vi fant frem etter hvert. Det er heldigvis ikke så veldig avansert. Jeg har tømt skapet, jeg har fjernet skuffen. Ja. Så nå skal Jørn hoppe ned i uti der. Aha. Og så skal vi begynne å trekke svart kabel fremover, for vi trenger å få koblet på minusen også. Hvordan vi klarer å komme oss ifra å koble ledningen til å stå evel med de herrene? Jeg forstår at det er litt viktig at plusspolene er connecta i en stor dåse med Liqui Moly. Liqui Moly er bare sånn her en gris. Båtfett. Saltvannsresistent. That is. Nei, hvordan vi klarer å spore inn på det her? Jeg skulle ta og åpne. Dette er pakkboksen som er til det som står og holder akslingen tett. Tenkte jeg skulle bare skru den opp for å se, for jeg synes den var skrua så steikende så langt ned i forhold til sist jeg så. Ja, det begynner å bli synes jeg sist jeg så selvfølgelig. Og da så jeg at den er tom, så vi trenger å ha på mer. Ja. Nå ser jeg sånn ut på nevnene. Og dere som har sett lenge nok på vloggen vet at det ikke er her å være klisjon på nevnene. I dette tilfellet kun en neve, for jeg har klokere holdt en annen regn. Men nå skal jeg ta og få det her nasestyrt, og så skal vi fortsette. Vi har en kabel liggende her. Vi er jo ikke ferdige med det prosjektet. Nei. Det var midt i prosjektet. Jo, for at jeg ble sett den så ventelig på Anne, eller på Moklaen i skapet, og sånn at jeg bare sjekker. Jeg driver på å prøve å få kabelen derifra til dit. Også, det kan være en... utfordrende safari. Jeg vet ikke om det er ikke så utfordrende, så det her er greien. Men jeg trenger papir, jeg trenger det nå. Anne, kom og tørsk. Ikke bare ble vi ferdig med å få gris i denne pakkehylsa, men vi har også fått koblet ferdig, sånn at hvis du, Anne, nå tar og kjører styrbord, trykk oppover på den bryteren. Ja. Jeg må bare verifisere. Det er en så liten skjerm å se på her. Ja. Og så kan vi ta og verifisere akkurat det samme på babord. Bare trykk? Ja, bare trykk. Så kjøres de flapsene ned helt kurant, akkurat sånn som, ja, det er meningen at de skal gjøre.
Så, da det faktisk talt mer eller mindre I vater der. Vi har fått på dørk og bokser og skuffe og skap og hele pakken. For det at vi ferdige med kabler, vi ferdige med trimflaps. Nå skal vi tilbake til noe vi gjorde for et par uker siden, som må gjøres på nytt, og det hydraulikolje. Yes. Vi har en hydraulikolje her, Sleipner si. Den har rett viskositet, og alt mer eller mindre bare velstand. Helt på å si donert, men på lån fra en kjempetrivelig kar. Yep. Men vi skal ikke bruke den med en gang. Neida, ja. Vi har også sakkjolje. Det ikke det jeg ser på denne, men det hydraulikolje, men den alt for viskos... Fråg viskositet. Hva viskus for noe på norsk? Viskositet. Ja, men viskus tjukt. Mens viskositeten bare... Så vi har kun en fellesbetegnelse. Vi har høy viskositet, og så har vi lav viskositet. Ok. I hvert fall den veldig tjukk flytende, som sier du. Og så fikk vi også låne en sånn her en kar. Vi kjøpte noe på... Anne kan sprøve ned I kabinen og hente. Jeg skal bare sammen med. Vi kjøpte på Ulsåg når vi var. Ja. Men... Jeg lurer på om det her systemet kanskje like greit. Ja, for jeg tror det har noe pumpesystem. Nei, ja, jo da, det var det. Men altså, I all hovedsak det jeg skulle gjøre var å bygge den herren-delen her, kan jeg si. Med de delene som ligger her. Så jeg skulle... Jeg tror en av de herrene passer på nede I det holdet her, sånn at de blir likadan. Kanskje ikke, faktisk. I hvert fall, vi trenger ikke bruke det her nå, så det ikke noe tematikk. Men denne skal kobles på der. Og så skal den proppes opp sånn, og så kvalmer den på der, og så lufter vi ut av systemet, og så blir alt så vanvettig bra. Da vi I gang med forsøk 3 på å få åpen vannventilen. vi får noe avtaks, dere vet sikkert ikke hva vi prater om. Det spiller ikke stor rolle, vi har plagdes mer enn vi har noensinne lyst til å prate om. Nå kommer det olje. Yes. Drypende. Forhåpentligvis renner mest part av denne olja rett ned I denne juleskum-kaupen vår. Ja, altså det ser ut sånn gjør det I hvert fall. Ja, sist da lagde den litt rundt omkring. Ja, det olje det gjør da. Ja, det nettopp det gjør. Sånn? Sånn. Vi skal mer eller mindre bare... La det stå ren her, ja. Ja. Og så skal vi ta og flush systemet med denne belly-olja. Ja, det må jo belly også. Og så ser vi nå hvordan det går. Ja. Der skal jeg ikke ha det renner. Ja, du vet, det pumper jo. Ja. For at det kalles et ratt, men det også en manuell pumpe. Ja. Blubububub, ja. Jeg veldig ivrig på å få så mye luft som mulig. Og vatten, og andre grunns. Ukeita. Jeg skal også gå inn og dreie litt på den manuelle pumpa inni det. Det skal jeg gjøre. I hvert fall så skal vi stå sånn en stund, og så kakker vi på den igjen. Vi sånn. Vi har fått flushet av systemet litt. Det har vi absolutt gjort. Yes, og nå det giftbombetid. Det absolutt giftbombetid. Nå klokka 15.07. Yes. Det helt uvilkårlig hvordan de her sånne... Ja, de like giftbombe opp begge to. Giftbombe jo da selvfølgelig grønne epler. Ja. Vi vet ikke helt hvorfor vi kaller de for det. For at du begynte å kalle de for det, og så innså vi at det var epler, så det var egentlig ikke gift. Klokka blitt 17.10, og det en fantastisk kald vind her. Vi har fått mer spillolje over I... Den 600 kroners spilloljedunken vår, så vi aldri å komme over den prisen på den dunken der. 600 kroner. I hvert fall. Hvor var den? Jo, det har sånn at vi fikk ordnet den hydraulikk-greien. Etter beste enn det fortsatt ødeliggrann I luft, så vi driver på å jobbe med systemet så godt vi kan. Men, Anne hadde fantastisk lyst til å puse på den fordømte propellen. Ikke lyst, men... Jo. Det var en sånn ting som stod bør gjøres for å sjekke tilstand på propellen. Spesielt på en ny båt som man tar en gammel propell. En hel masse tid og en hel masse knoting senere, så kan vi si at Anne har kommet seg såpass at hun har absolutt fått reisen på dette greien. Og jeg synes ikke, så tror jeg hun synes det litt artig også. Hun vil ikke innrømme det. Nei. Jeg tror hun hørte hva jeg sa for noe. Jeg tror ikke jeg har tatt ut batteriene I det der. Men det mulig at jeg ikke har det. I hvert fall, det som skal skje nå at Anne skal fortsette å sette og kose meg med denne propellen. Og så skal jeg mest bare stå med henne I lommene og se på. Du vet, det egentlig ganske så greit. Kan jo også si at her ble ganske så kaldt. Det ble
Og at vi... Det støver noe her. Men vi har en hel eske med forskjellige sånne herrene som hun driver på og prøver seg fram til hvordan hun liker fast. Men utover det, i hvert fall, vi tar kokoponen, ja. Jeg var bare litt usikker på hvordan skulle se den der. Vi ses. Sånn var det på ropelen sjående ut. Han skal ikke se rød ut. Han skal være gullfarget, sånn som der. Og pitt litt grann der. Hele propellen skal være gull, ikke rød. Rød fy. Men vi ser oss fornøyd for nå. Ja da, altså han er så bra som han blir. Vi må bytte propell uansett, mest sannsynligvis. Yep. Men det blir ikke i år. Nei. Den var det jeg skulle legge ned. Og så skal jeg bordmaskinen oppi her da. Ja, du skal få pakke den bort helt selv, for jeg tror at alle luftveiene mine er full av støv. Vi skulle hatt oss en respirasjonsbeskyttelse, er det vi skulle hatt for det, at det trengs. Støvmaske og vernebriller. Absolutt. Skal du telle med en sånn ting? Støvmaske og vernebriller. Ja, og så selvfølgelig i våres flak, så stod vindretningen på oss at alt kom i øynene på oss. Nopp. Men alt i alt, så gikk det greit? Ja, da, det gikk relativt greit. Ja, det bruker ikke så lang tid heller hvis akkurat klokka er. Nei, klokka er nå 18.09. Så en halvtime sted? Jeg husker ikke å være 17 et eller annet når det kaka i gang her i sted. Ja. Men det begynner å bli noen kleps, ja. Som helt sikkert blir klept vekk igjen i Åstrøm. Ja, og det er første gangen jeg gjør det, så jeg har jo deg gående for meg. Ja, men jeg synes du var flink. Ja, det synes jeg også. Ja. Her er litt trångt å komme til og sånn, men... Ja, jeg sa vi skulle ha en 33 foter, så vi må være rolig til den i høyga. Vi kunne jo kjøpt den myren som hadde en 30 eller en 40 djup. Det er tatt på 2 meter djup, ja, så vi kunne ha stått der på å stå til den her. Ja, ja. Nei, jeg tror det går bra. Nei, nei. Yes, nei, i hvert fall så har vi også pratet med enda flere nå. Vet du, det er så mange meninger om sink og hvordan man skal håndtere det. Veldig mange er meget hardbarket på at det skal sink på propellen, og det skal sink på akslingen. Noen mener det skal kun på propellen, for at du trenger ikke da på akslingen. Saga selv sier at det skal kun sink der. Det er 50-50, hvem man skal høre på. No. Min erfaring, altså, dette er første båten jeg har som jeg ikke skal sink på propellen. Det var en av de tingene. Jeg sa til deg at vi må kjøpe sink til å ha på propellen. Og så sjekket Anne på nett. Nei, jeg skal ikke sink på propellen. Nei, hva? Ja, og så prater vi med noen at jeg ikke har sink på nett. Og så et par lokale. Nei, jeg skal ikke sink på. Fyrsom, sinke, fyrsom. Ja, nei, altså, i hvert fall hvis det blir for mye på sinken, det er ikke bra. Men hvis vi ser den propellen og hvordan den ser ut, så tror jeg vi skal begynne å sink på. Klokka er blitt 8.40. Og vi er endelig ferdige for dagen. Ja. Da er vi. Jeg insisterer. Yes, jeg er også for endel. Og nå skal alt være lukket og låst og aktivert. Husker vi å slå av hovedstrømbryteren? Det tror jeg. Jeg tror det jo, men du vet. Hvis du har noensinne hatt en kaffetrakt der, og så satt du deg i bilen om morgenen og kjører mot arbeid, og så kjenner du deg sånn ca. 3-5 minutter under huset, helst ikke sånn, så husker jeg å slå av kaffetrakteren. Og så må du snu og kjøre tilbake igjen. Aha. Og så har du allerede slå den da, men du vet. Prinsipielt sett, glem det. Ja. Og så må vi da inn, og så må vi snu, og så må vi kravle ned og for å finne Svartens hovedstrømbryteren. Ja, for du vet, den står så vanvittig bra til. Ja. Det jeg roter med her nå er en friksjonsfri telefon fra Apple. Mm-hmm. Det er mer eller mindre ubrukelig til absolutt alt. Så jeg må holde på lommen. Hvis jeg bare tenker på å bøye meg sånn, så fjer han opp av lommen og ut og ned. Det var hovedstrømbryteren da. Ja, begge. Sånn. Ja, for jeg tror jeg tyner det til å gjøre det her i sted. Yep. Etter vi var ferdige å kjøre gjennom hydraulikkpumpa. Yep. Sånn, men nå er alt lukket og låst. Har også ordnet oss med en slange her. Sånn at eventuelt... hydraulikolje og sånt luft kan komme opp og ut her. Og hvis det begynner å regne, så er det tett der. Så det skal bare regne så mye som du vil. Hvis du ikke tar en apple og regner oppover gjennom denne slangen der. For det kan pika det godt, tror jeg. Ja. Ja, det er fint. Når du nå en gang kommer deg ut av båten. Jeg er jo på tur. Ja. Så skal vi ta og pelle ihop de siste par småtingene vi har stående. Ja, vi har noe oljekanje her, og en stige stående her, og noe dørre. Skjøteledning og sånn. Ja, Svarten skjøteledning. Ja. Og så kakker vi på den igjen når vi kommer hjem. Ja, vi gjør det. Klokka ble 19.45. Yes! Maten kom seg på bordet. Den gjorde det. Ja. Lost kom seg på TV. Yes. Og vi kom oss absolutt hjem. Ja.
Det var en lang dag. Det var en lang dag, og jeg har gått og nøst den siste timen. Ja, for at, for du har nesten fulgt ut sånn her bronsestøv. Ja, nettopp. Ja, men altså, bronsestøv, ja. Du ser jo at det skal være så helsebrengende satt. Egentlig ikke. Nei, noen sier det sikkert, men de tar feil. I hvert fall, vi har vært ferdig med det som skal gjøres ombord i båten i dag. Ja. Morgen er siste dag vi har på slipen. Yes. Og vi har ennå noen småting som må gjøres. Ja. Det har vi. Så, men vi skal et, og så skal vi ta og se på Lost, og så skal vi ta kakpåen igjen i morgen. Yes. Da, så sier jeg bare godnatt. Takk for at du så på, da vi ses igjen.